Portland, is that? It's falling off. Er det løgge noe jævlig? Nei, det er ikke løgge noe. Men da er du. Ja, kan du si det godt? Ja, det er jo litt mer. Du er hjemme? Nei, jeg er i byen. Nei, i byen, så jeg ligger ut for Klofoten. Ja, nei, skipperen svinger akkurat, og da brevet mobilen. Jeg er akkurat ferdig å pumpe et kast ombord, begynner å lete etter mer. Hæ? Yes. Ja, noe nytt? Ja, det blir nye nytt og nytt og nytt igjen i morgen. Det er da noe rett til at Sverige står så veldig. Men det gjør ikke noe journalist som skal være med på det da. Det skal vi se på i morgen. Ja. Så det kommer ikke så videre ned på Pereia-film heller? Nei, det er nysgående. Skal du gå? La gå. Ja, god dag, Tore Steinseth. Jeg skal snakke med han lange mørke journalisten hos dere. Hva han heter igjen? En gang til. Hallo? Hallo, ja. Skal du snakke med han? Ja, takk. Ja, god dag, Tore Steinseth. Du skulle ringe meg igjen, du? Ja, vet du hva jeg har glemt deg? Ja, det er sånne journalister. De er glemst når det passer seg. Jeg skal ta det med en gang. Hva var nummeret ditt? 945-7849. 949. Husker du tidspunktet når vi var oppe her? Ja, det var Kristi Himmelfars dag i fjor. Klokka 8 om kvelden eller noe sånt. Skal ta det med en gang. Skal ringe deg. Takk her. Ja, det var 2% rett. Ja. Ja vel, jeg fikk beskjed om på 17. mai at det var helvete gode bilder, og han så var der, han skjønte ikke, nei, så skjønner ikke dere nå. Nei, ikke det to stykker da, en mindre enn deg, lys. Ja. Ja. Så da. Hva film er du har i neven? Ekstra krom. Ekstra kolor. Yes. Du er ikke framkalt da. Ja. Nei, men jeg rekner med å være i Bergen igjen i slutten av måneden. Jeg vet ikke enda. Jeg er på en russisk fiskebåt, og nå holder vi på med slutten på sildekvotene. Ligger ut av vest av Lofoten, så det er litt usikkert hvor lenge jeg har jobb, for å si det sånn. Nei, bare han liggende du, så stikker jeg opp om, fordi at all den tiden er såpass usikkert. Han er sikrere i dine never enn liggende i posten. Nei, jeg held på med oppfølging med Pereia-film og styr og vesen på han der, Rønnesetten, så da er det litt dokumentarit, og da har alle de Bergens Tidene skrev så mye rart. Bergens Arbeiderblad skrev akkurat i den tiden en masse at ingen fikk fat i han, og så klarte jeg å få han til VG på det tidspunktet mest skrivinger var. Takk skal du ha. Hei. Torstein Grude, Pereia-film. Hei, god dag, Tore Steinseth. Han har rotakoppen som var nede hos deg med han, Tore Nusseth. Ja, jeg er bare nysgjerrig, Per. Jeg ligger vest av Lofoten og fisker sild, og så er jeg spent på å glede seg til å gå. Ja, det er faktisk veldig usikker med prosjektet. Og
jeg tauet han opp der til VG i fjor på Kristi Himmelsfartsdag, mens Bergens Arbeiderblad skrev at ingen visste om han da. Og de hadde ikke engang framkallet filmen, og han hadde fått, så journalisten Frank Haugsbø da, han hadde fått beskjed om at det var ikke sak fra redaksjonen. Så, det er mye hett rundt han Tor Rønneseth. Ja, men det er liksom det, altså han er veldig vanskelig forholdet sitt til, sant? Ja. Jeg har jo vært med han og gjort siden han kom hjem, og hatt han jevnlig kontakt senest i går på telefon, og gått igjennom en masse med forskjellige ting med han. Ja, men det sånn sett så er det er litt problematisk sånn å forholde seg til han for journalister. Ja. Men jeg synes det er jo en sak her, sikkert. Ja. Vi har jo veldig justert film på det liksom, men vi må jo se da om TV2 tar de med og alt. Nå skal han finansieres da, hele pakka. Men du kan jo i beskjed til TV 2 at jeg sitter med filmsnutter i, like tilbake igjen fra, ja, siste året da, nesten. Ja, så saken er at TV 2 er jo for så vidt egentlig interessert i han. Det er det som igjen, de er interessert i understudderne. Så ser det... Ja, det er jo Tove Johannessen som er interessant. Ja, det er så. Og første som kom igjennom og har fått noe opptak av henne, det er jo meg. Ja, ja. Og da han Thor snakket med henne. Nei, du så ikke filmen selv, ikke sant? Så det... Nei, det var mange, mange store problemstillinger i hele den galskapen der. Ja, nei. Men jeg sier fra uansett, altså, når vi kom... hvis filmen kan forleves, så sier vi fra, og hvis det blir noe annet, så sier vi alt fra. Kjempegreier. Ja. Men du, er du tilbake i byen? Det blir ikke før slutten på måneden, men hvis du har behov for å få fatig med før, så kan du få fatig med på båtens telefonnummer. Ja, og det er? 945 ja. 78 ja. 949. 949, ok. Så er det bare å spørre et annet ordet. Enten får du en russer som snakker halvgodt engelsk, eller så finner du en norsk styrmann eller skipper når det ringer. Ok. Takk for dere så langt. Jeg er sikker på at uansett hva dere gjør, skal jeg lage noe. Det er det greit, Thor. Hei. Ja? Ja, det er mye vikingeblod i det. Prognosen for hans del vil nok avhenge en del av den ideologiske utviklingen i ungdomskulturen. Der det også her i byen gjør seg gjeldende sterke brytninger mellom den tradisjonelle anarkist-stoffideologien og en mer aktiv målrettet politisk bevegelse som tar avstand fra stoffmisbruk som middel til frigjøring. Thor ser klart denne konflikten, og har nok også merket seg at par av hans tidligere venner har skiftet standpunkt. Han har nok også innforstått med at hans gruppe ikke lenger har stor tiltrekningskraft overfor yngre ungdommer som tidligere. I så måte er et sted å være aksjon en betydningsfull konkurrent.